Hei, dette Jannicke Øynes fra Wisdom from North. Jeg befinner meg nå på Wellbeing Festival, Alternativmessen. Og nå sitter jeg her sammen med Trine Berge, som en av Norges største rawfood-kokker. Hun livsstilsveileder, har sin egen blogg, og hun også yogalærer. Og spesielt kundalini-yogalærer, og det skal vi lære litt om i dag. Hei, Trine! Hei! Takk for at jeg fikk komme. Ja, jeg gleder meg til dette, fordi jeg har hatt lyst til å lære litt om kundalini-yoga. Og jeg har sett nå at du bak her har hatt en klasse hvor folk satt og pustet veldig dypt. Og jeg tenkte, å, det må jeg spørre om. Hva det som skjer i kundalini-yoga, og hva det? Altså, jeg ikke helt kjent med det ordet kundalini, egentlig. Altså, hvis vi da begynner med ordet kundalini, så det da, hva skal si, man sier at man har en kraft som kan, nesten som en slange som kan komme seg opp ryggsøyla, nervesystemet der som aktiviseres. Og det en kraft som du jobber med egentlig i de diverse oppvåkninger og egentlig alle yogaretninger, men i kundalini-yoga så jobber vi mer direkte med den. Og derfor så gjør vi veldig mange øvelser som aktiviserer da denne ryggen og ryggsøyla, som også gjør den mer fleksibel og sterk. Ok, for å forstå dette, det altså en energi som ligger på en måte litt... Ja, man sier at det en energi som kan ligge litt i dvale, og du skal egentlig trenes opp til den energien, fordi at man har, eller mange snakker om, eller har vært med på at man får den litt ukontrollert satt i gang. Mange måter å gjøre det på, men det som veldig viktig, og som man da gjør i kundalini-yoga, at du trener deg til å kunne ta den kraften og holde den. Og man sier også at den har mye legende effekt på deg, og ja... Har du aktivisert den? Altså det gjør vi vel hele tiden, men jeg har ikke kjent noe sånn. Jeg kan kjenne av og til at det akkurat som det noe som går litt opp og ned i graden. Men mange sier at de får en slags sånn ukontrollert, men det har ikke vært så mye i kundalini-yoga, men i andre typer, fordi at du bare setter den fri på en måte. Hva skjer da? Det en slags åndelig oppvåkning? Men det kan være, for noen så kan det være veldig sterk at du føler at du nesten blir i lynvingen og at du får liksom, at det tar litt over, og det kan være veldig skremmende. Og derfor så det vel mange som har vært litt, både litt varsom, og man skal ha litt respekt for den. Og mange har vel kanskje, når du sier kundalini-yoga, spesielt i Norge, så det mange som blir litt redd. Og det var jeg selv i mange år, jeg var sånn, for det hadde jeg hørt, det var power, og det lekte man ikke med. Det var som å leke med flammen. Så når jeg da plutselig var ute og reiste med en venninne som faktisk var kundalini-yoga-lærer, og vi gjorde det en gang, så fikk jeg et helt annet syn på det, for da fikk jeg opplevd det, og jeg følte meg så fri den kvelden. Det var akkurat som at jeg var meg selv bare enda mer. Da hadde vi gjort en sånn yoga-time på morgenen, og hele dagen så følte jeg meg bare så... var fri og ubunn. Vi hadde det så gøy, og det var nesten som man skulle ha drukket noe uten å ha drukket noe, og det var så ekte. Så det ble veldig nysgjerrig, så tenkte jeg, det her hadde jeg jo ikke regnet med. Og så begynte jeg da å teste mer, og kjente også veldig dyp effekt på nervesystemet mitt. Hvordan da? Jeg har slitt litt med soveproblemer. Jeg tror jeg hadde veldig mye ansvar i mange år, og det ble veldig mye bedre. Jeg kjente stress, forsvant, binyrambistet. Altså, jeg kjenner jo ikke, men jeg kjenner jo, jeg jobber med helse og meg selv i så mange år, sånn at jeg vet litt når du blir overaktiv, så det gjerne hormonsystemet og binyrene som på en måte kjører av sted. Og jeg fikk jobbet ut veldig mye av det her til å få mye mer ro. Jeg tror spesielt vi oss i Vesten, vi har ikke noe kultur på meditasjon og mindfulness. Og for min del så har jeg egentlig jobbet med det spirituelle og åndelige siden 95, men jeg har alltid kranglet med meg selv for å sette meg ned i meditasjon. Ja, fordi at jeg en veldig sånn, ikke sant, var sånn som satt og spant på stolen. Jo, og vi kjenner oss igjen i det her. Og så vet man at man har det veldig bra når man gjør meditasjon, men det liksom sinnet ditt, altså mind, vil ikke, eller egoet ditt, vil egentlig ikke at du skal gjøre mange av de tingene som kanskje bra for deg, så det blir en sånn konflikt, ikke sant, den vil av, det skal liksom oppleve alt og sånt. Og så fant jeg da, for jeg jobbet da med spirituelle teknikker og vært meditasjonslærer i over 15 år, men alltid hadde den fighten for å på en måte komme inn der. Og i kundalini-yoga så gjør det veldig mange øvelser som går på egentlig også få mer kontakt med kraften, men også få ut den rastløse energien, sånn at du plutselig så sitter du der gjennom å gjøre litt fysiske øvelser, som for meg har vært stort.
fordi at plutselig så fikk jeg en mye enklere måte, og jeg er så nysgjerrig med også når du sitter i kundalini-yoga, så har vi veldig mange forskjellige tilrettelagte sett med øvelser som har forskjellige temaer, så du føler nesten at du sitter med en tryllebok, og så skal du jobbe med hjertet ditt, skal du jobbe med tålmodighet, altså du har en meditasjon eller noen sett med øvelser for hva som helst. Så du kan jobbe veldig spesifikt og egentlig vil nesten si medisinsk med kroppen din, fysisk og psykisk, emosjonelt og mentalt. Så gjennom å få brukt denne teknikken så fant jeg ut at jeg fikk mye mer tilgang på det meditative og kom mer i kontakt med det på en måte som jeg synes var gøy. Og hvordan har meditasjon forandret, eller hva har det gjort med deg, det at du begynte å klare å meditere? Altså jeg har jo alltid meditert, for jeg har jo vært meditasjonslærer, men jeg har alltid på en måte gått gjennom det der. Det blir liksom som å fange i flue, ikke sant? At det sånn, nå skal jeg gå og meditere. Nei, ja, men jeg skal bare gjøre det, jeg skal bare liksom... Jeg tror du kjenner du deg igjen. Ja, veldig. Mange kjenner seg igjen. Man vet at det er så bra når man kommer inn der, men det er liksom å sette seg ned, og så begynner man å være veldig rastløs. Og, det. Og jeg tror jo også, ikke bare kvinner da, men spesielt kvinner i Vesten, fordi at vi er alt for mye on the go, som ikke hormonsystemet vårt og nervesystemet vårt er bygd opp for. Vi har glemt pausen. Så når vi on the go hele tiden har det prestasjonsjaget, så klarer vi ikke å være rolig når vi skal være rolig heller. Det er for mye uro, rett og slett. Og iPhones og alle de her tingene har ikke akkurat hjulpet oss. Så gjennom å gjøre disse teknikkene, så får du liksom blåst ut mye av det her, sånn at du også får en dypere ro over tid som blir en del av deg da. Sånn at du kjenner at du får både ro til å gå inn, men at du også kan slappe når du skal slappe. Og du snakket om et ord, jeg tror det var pranayama i sted. Pranayama-yoga. Pranayama det er pustøvelser, så det er kontroll av pust. Og vi bruker veldig mye pustøvelser, pranayama-elementet i kundalini-yoga. Så vi har den aktivt til stede, og disse pustøvelsene påvirker jo veldig nervesystemet vårt og mind, altså sinnet. Sånn at du får en mer direkte tilgang også der til det meditative. Hva er dine tanker om mind og ego? For det synes jeg alltid er spennende, altså hvordan folk definerer det. Fordi det er jo tydeligvis at det er der. Altså vi har et ego, vi har et mind som snakker hele tiden, og noen sier at det er urgammelt, det er det dyriske. Hva tenker du om ego versus på en måte den andre delen av deg, den spirituelle delen som alltid er der? Jeg tenker vel at vi er sjel, vi er en essens som har da nesten som en computer som heter mind. Og den er, altså egentlig så bruker vi, og det vet vi jo, at vi bruker jo veldig, veldig lite av hjernen vår egentlig. Vi bruker kanskje under 20% av den, så man kan jo tenke seg hvor mye man egentlig kan gjøre med mind. Men det blir som en hest eller et dyr, du må trene det. Det liksom, er det den som leder deg, eller er det du som leder det? Betyr det at du mener du kan trene på å styre tanker, for eksempel? Ja, det kan du trene på. Og av og til så er det jo også egentlig å bare gi slipp på tankene, ikke sant? Og trene deg på at mindfulness og meditasjon handler jo egentlig ikke om å stoppe tanken, men å gi slipp på tankene, sånn at du er mer i det frie, det ubegrenset, mer i kontakt med noe annet, noe større kanskje, mens tankene dine, ikke sant, det blir sånn skyer på himmelen, du bare gir slipp på dem, for de vil hele tiden, det som en sånn tanke, altså hvem har tenkt en ny tanke? Det er jo de samme tankene som hele tiden flyr igjennom oss, ja, nesten på repeat-knappen. Det sier Byron Katie også, hun sier at det finnes ikke en ny tanke. Jeg er veldig glad i Byron Katie, og møtte henne noen ganger. Og, var du det? Ja, og hun er jo helt fantastisk, hun har jo vært en av mine store inspiratorer. Så, men, og vi tenker ikke så mange nye tanker, så det er jo liksom bare en sånn mind game eller en sånn computer som bare går og går og går, og nesten et sånn tankefelt vi alle er i berøringen, og så tror vi så mye på den tanken, ikke sant, som vi limer på. Og gjennom å gjøre da kundalini-yoga og pranayama og alle disse tingene, så får vi mer limt oss av det, sånn at du kommer mer i det frie av det du egentlig er, det ubegrenset. Har du hatt en opplevelse at på en måte utenfor meditasjon da, at du har klart å bare være til stede uten å tenke?
Ja, absolutt, men jeg må jo si at det skjer jo oftest når jeg er i natur eller har vært på retreat og der du på en måte er i en, ikke sant? Det skjer som regel ikke mens du haster til neste aktivitet i hverdagen, da er man veldig på. Men jeg ser jo også at jeg trener meg mer og mer til det, og det er jo en treningssak, ikke sant? At man hele tiden må jobbe med de indre aspektene og minden, altså hjernen og egoet. Det er en sånn evig dragkamp der. Har du hatt noen opplevelser som på en måte har gitt deg en trygghet på at det finnes noe mer? Og ja, den er jeg i kontakt med hele tiden, og den tror jeg egentlig har vært til stede fra ganske tidlig i livet mitt. Der du bare kommer i kontakt med noe, og så er jakten på å komme mer i kontakt med det. Ja, absolutt. Noen konkrete eksempler du har lyst til å dele? Nei, ja, men nei, ikke noe sånn konkret jeg akkurat kan komme på, men jeg kjenner jo veldig også at når man har meditert og gjort yoga og sånn, så føler man jo også at man kommer i kontakt med noe større, om det er sjelen eller om det er på en måte det store, jeg skal si det alt, det vi alle en del av det. Jeg vet ikke om det er så mye skillnad på det heller egentlig når alt kommer til alt. Nettopp. Og det trenger man egentlig ikke å vite, det mer at det kjennes bra ut, og du kjenner at du blir ekspandert, og det kjennes godt ut. Og du føler også at du er veldig, jeg vil bruke ordet connecta. Ikke sant? Du føler deg hel, og du føler deg til stede, og det er jo en veldig god følelse. Hvor kan folk begynne, hvis de har lyst til å begynne å meditere, og var som oss, eller er som meg, som synes det er veldig vanskelig? Fordi at det er så mye energi der. Nei, men det er jo akkurat det er derfor jeg er så glad i å utdanne meg som kundalini-yoga-lærer, fordi at du får jobbe så direkte med det, og du får masse andre bieffekter og bonuser, ikke sant, i forhold til at du får trent med kroppen og hjelp og massert organer. Og når jeg møtte han som ble hovedlæreren min inne i kundalini, jeg trodde jeg var på en vanlig kundalini-yoga-time, men det viste seg at det var et infomøte om teacher training. Det var bare en yogatime først, og det hadde ikke jeg sett. Og han kom fra USA, har jobbet med det her siden jeg var 20 år, og var 65, og jeg så han. Han hadde grått hår og alt det her, men den klarheten i øynene, den vitaliteten, altså det er bare når du ser på folk at de har mye vitalitet og ro. Og så tenkte jeg, sånn skal jeg også være når jeg blir 65. Så jeg tenkte, dette er den beste investeringen. Altså, du ser noen som har walk the talk da. Og det gjenkjente jeg også på veldig mange av disse kundalini-yoga-lærerne. Jeg så at de var veldig til stede. De var veldig til stede i kraften sin. Veldig hjertefokus, men uten at det er noe som visvas. Og de så bare veldig på plass ut. Og det er det jeg tror kanskje vi strever litt etter i dag. Og burde kanskje streve litt etter også. At vi får mer står i oss selv, for det er så lett å bli slukt av alt annet uten oss, utenfor oss. Kan jeg bare begynne med en egen stue på en måte, eller må jeg gå på kurs? Nei, men det er jo alltid bedre. Du får jo mer konsentrasjon, og du lærer deg teknikkene, men det finnes jo på YouTube som alt annet, så er det jo et så stort spekter, og så det er jo bare å begynne i en ende. Mange veier til rom. Det er veldig mange veier til rom, og det er så tilgjengelig i dag, men det er av og til, man vet ikke sant, når man sitter hjemme, så blir det kanskje en halvtime, og når du kommer på en yogatime, så blir det 90 minutter, det blir mye sterkere enn når du sitter og lurer på om du gjør det riktig. Ja, og så får du gruppeenergien også som hjelper deg. Det merker jeg at det hjelper veldig. Det gjør det, og så synger man jo mye mantra og chanta, det blir jo så mye sterkere når man er mange, men absolutt jo den daglige praksisen som du egentlig gjør selv, som til slutt blir en del av deg, ikke sant? Som virkelig blir det fundamentet. Ja. Tusen takk! Og skal du gjøre noe mer i løpet av dagen, eller? Ja, klokka to så skal jeg ha... Nå hadde jeg en tre kvarter med pranayama, mer pustebasert meditasjon, og så nå skal jeg ha 90 minutter med mer dynamisk kundalini-yoga. Spennende, wow. Velkommen dit. Jeg er imponert over energien din på en måte, 90 minutter med det, men da skjønner jeg jo at det har hjulpet med all meditasjon. Tusen takk og lykke til med det. Takk skal du ha.